Du hører på Sikre kilder i Venstre. Med Sveinung, Ingvild og Kristin. Hei! Det her en podcast som du kanskje har valgt å høre på bevisst, i så fall velkommen til deg. Det kan være at den også plutselig dukker opp i feeden din når du skjønner ingenting, og da det sannsynligvis fordi du før har hørt på en podcast som heter Fire nye år, der målet var at Venstre skulle få fire nye år i regjering. Det gjorde vi ikke, men nå podcasten relansert. Jeg heter Sveinung Rotevatn, og jeg stortingsrepresentant for Hordaland, men jeg ikke alene, fordi med meg i studio så har jeg... Ingvild Wetterud Torsvik, stortingsrepresentant fra Agder. Velkommen, Ingvild, og ikke minst... Kristin Dubland-Marken, randomen i denne podcasten. Random og random. Har ikke du en titel som kringkastingssjef i Venstre? Ja, det faktisk helt korrekt. Jeg drev jo det internasjonalt anerkjente konseptet Venstre TV i flere år. Helt siden 2013 faktisk, så har jeg vært programleder for det. Så kringkastingssjef jo... en titel som jeg innehar til jeg får beskjed om det motsatte. Så sånn sett det jo litt naturlig at jeg her. Dette her kringkasting i høyeste grad. Og vi skal i denne podcasten snakke med dere som hører på oss om ja, hva som skjer på Stortinget, hva som skjer i Venstre og ting som opptar oss. Men før vi begynner med det, og det har skjedd mye i denne veka, så tenkte vi at dere skal få muligheten til å bli litt bedre kjent med oss. Og da tenkte jeg å starte med deg, Ingvild. Ja. Og da har jeg funnet fram... det som kanskje du hadde, så i hvert fall jeg hadde da jeg gikk på skolen, ja. Og det sånn skoledagbok. Ja. Og der stiller en spørsmål til sine beste venner for å bli litt bedre kjent med deg. Ja. Så da, Ingvild, vil jeg stille deg et par spørsmål. Ok. Om meg selv eller om mine beste venner? Om deg selv. Ok. Tenkte du kanskje du hadde lyst til å bli kjent med dem, men det greit det. Ja, det tar vi neste episode. Ja. Hårfarge? Brun. Brun. Øyenfarge? Blå. Blå. Det er viktig å si for dere som hører på dette her i et lydformat. Ikke sant. Hva faget du liker best på skolen? Da jeg gikk på skolen, så tror jeg faktisk det var matte. Nerd? nei. Hva faget du likte minst? Det er nesten så jeg ikke tør å si det foran det, men det jeg gjorde det dårligste var i hvert fall nynorsk. Det notert. Nynorsk ikke fag. Jo, vi hadde egen karakter i det. Ja, men det heter sidemål, sant? Det helt riktig. Ja, ja. Men jeg kommer jo fra en bokmålsskole, så for oss heter det nynorsk. Ja, vi har alle ulike utgangspunkt i livet. Hva har du lyst til å bli når du blir stor? Det har jeg faktisk... Nei, det stod faktisk mellom advokat og dyrlege, men så fant jeg ut at jeg var faktisk for redd for blod, så det ble advokat. Ok. Og sist, hva hobbyen din? Da svarer jeg både fra da... Jeg tror det ganske likt. Primært å gå rundt og klappe forskjellige dyr jeg finner. Det en hovedhobby, liksom. På gata. Mm. Deilig. Ja. Og du har ikke fått sånn rabis? Eller? Jeg har masse vaksiner. Masse vaksiner. Så det går bra. Ja, greit. Du vaksinert. Yes. Vi går videre til Kristin. Hårfarge? Blond. Gul, heter det. Gul? Ja. Hårfarge gul. Ikke fordi at det liksom gul, men fordi det problematisk at liksom det blir så for høye å si... blond, så derfor har jeg hørt at veldig mange er opptatt av å si til barna sine at det heter gul og brun, liksom. Vet du hva, Ingvild, dette veldig bra. Jeg korrigerte deg på sidemål, du korrigerer meg på hårfarge, nå jeg med PK her. Ja, dette veldig bra. Woke. Øyenfarge? Blå. Blå. Og det ok å si, Ingvild, eller må du si noe annet? Nei, jeg tror det går fint, liksom. Blå ok. Ja. Hva farge du liker best, Kristin? Elevråd. Elevråd. Nerd. Og hva farge liker du ikke? Matte. Matte, nettopp. Dette grunnen til at vi utfyller hverandre i denne podcasten. Hva har du lyst til å bli når du blir stor? Jeg husker at når det var sånn skoledagbøk, så pleide jeg alltid å skrive flyplass, for det på en måte det største jeg vet om. Men svaret kunnskapsminister. Bra! Kult! Ja, det kan sikkert la seg ordne. Og hva hobbyen din? Vær på bar. Vær på bar. Som barn, eller var det noe du begynte med i voksen alder? Jeg var en del på bar som barn, hørte meg. Nei, men som barn så var hobbyen med en håndball. Håndball og bar. Veldig bra. Da skal vi... Jeg skal ikke vi få spørre det, liksom. Det jo jeg som programleder, da. Alle har sett deg som spørs om sånn hårfarge, øyenfarge og sånn. Vi går heller på de andre spørsmålene. Ja, hva vil du bli når du blir stor? Ok, vær så god. Adresse. Neida. Hva med bra låt? Oi, ja, bra låt, ja.
Nei, jeg har jo egentlig alltid vært sånn svak for Kaisers Orchestra da. Så jeg er jo fortsatt det, selv om jeg ikke er så aktiv lenger. Ja, det er jo ikke en låt. Nei, da får jeg si Resistansen da. Resistansen. Vekt. Dette er ikke, det er ikke greit. Nei, greit, greit, greit. Du får vurdere det. Hva hadde du lyst til å bli når du ble stor? Jeg hadde lyst til å bli kokk, fordi jeg hadde lært meg å lage sånn svele når jeg var liten, og så fikk jeg kokkelue. Og så lærte jeg aldri å lage så veldig mye annet enn svele, så da kommer jeg opp det. Ja, men du kommer langt med svele, liksom. Absolutt. Hvorfor på Vestlandet? Ja, men kult, men det var fint, da ble vi litt mer kjent med det. Det ja. Ja, noe annet hadde blitt for galt. Ok, da vet vi hvem hverandre er. Vi skal snakke om mer seriøse ting, for det er nå vi faktisk begynt på jobb igjen. Dine veker her på Stortinget så har det vært høytidlig åpning, det har vært trontaledebatt, og det har ikke minst vært statsbudsjett. Men før det så var det jo ferie, Ingvild, og det her er jo din første stortingsferie. Hvordan var det å ha deilig fri i 3,5 måneder? Altså, jeg føler at det ble solgt inn litt feil til meg fra media, for de kaller det jo ferie, men det er jo faen ikke noe ferie. Så jeg litt skuffet. Fordi jeg føler, altså sånn, hvis dette hadde vært en ferie, så hadde det vært den mest slitsomme ferien jeg noen gang har hatt. Ja, hva har du gjort da? Altså, jeg har reist masse, vært på kontoret her, vi har vært på komitéreise, vært rundt og besøkt medlemmer og organisasjoner. Helt siden august frem til nå, så jeg vil si at ja, det er ganske sånn slitsomt å begynne etter ferien da, hvis det er ferien din. Du får ikke uvilt ut noe. Hvor mange dyr estimerer du at du har klappet i ferien? Og det er ganske mange. Fordi jeg har jo vært på... Ja, sånn når du reiser, så er det veldig greit, for da kommer du jo til stedet hvor det er dyr som du aldri har hilst på før. For eksempel? Nei, altså hunder på gada, men også fugle. Og det er ikke... Men det er ikke alltid de har lyst til å bli klappet, men du kan godt snakke til de sånne her ting. Og jeg har vært på rideleir, så jeg har fått hengt så mye med dyr, jeg er super happy. Det kan være at dere sører på og tror at ingen vil tulle, men for deg som kjenner, så vet vi at det gjør hun ikke. Nei. Jeg sto, husker jeg, midt i Arendalsuka på en sånn debatt i august. Det var min debatt nummer 12 på 2 dager. Og det var 600 mennesker i salen, og vi hadde kranglet om strømpriser og tiltak i en time. Og så var debatten ferdig, vi var ganske sliten alle mann, og så husker jeg at debattlederen avsluttet med å si at ja, kjære politikere, nå har det nettopp kommet en melding på VG om at Stortinget må avbryte ferien for å ha møte, så da får dere dra dit. Jeg fikk lyst til å ta den mikrofonen og rope, altså, ser det ut som jeg har ferie? Ja. Men dette det du velger å gjøre liksom i ferien din? Altså det var jo også sykt, fordi det var jo sånn Stortinget med å avbryte ferien for å komme på hastemøte om en måned. Det er ikke sånn hastemøte funker. Altså dette er et definisjonsspørsmål. Ok. Ja, ja. Stortinget, altså nå er jo jeg ny, men jeg antar at det da betyr hast på Stortinget. Hast er en måned. Altså Stortinget ble en gang kalt inn til hastemøte på Eidsvoll for å skrive grunnlov. Da var det 2 måneder innkalling. Nå var det 1 måned innkalling. Men da rakk jo til og med ikke alle frem en gang. I hvert fall ikke deg fra Nord-Norge. Nei. Men dine veker her, så er vi alltid i gang igjen. Og vi kunne sagt mye om både bunad der på høytidlig åpning og trontaledebatt, men det skal ikke vi gjøre, fordi det som er viktig, det er jo statsbudsjettet. Statsbudsjettet kom torsdag, første veke på Stortinget. Fikk du med deg noe, Kristin? Ja, altså, jeg fikk jo med meg en hel del. Det er jo litt sånn umulig å unngå når alle skal fortelle deg hva statsbudsjettet betyr for deg, og masse folk skal rage i media. Men det jeg lurer egentlig mest på er hvordan det er for dere stortingsrepresentanter. Hva er det som skjer i kulissene? For det som det ser ut som for alle vanlige folk, det er jo at statsbudsjettet blir lagt frem, og så 1 time senere så har tilsynelatende alle representantene på Stortinget lest 3000 sider og har dritmye meninger om alt som er galt. Og Sveinung, du er jo finanspolitisk talsperson i dette partiet, så i går var det du som måtte gjøre det. Ja. Ja, hvordan foregår det? For min del så startet det veldig dårlig, for jeg var i Trondheim dagen før på en sånn debatt i studentersamfunnet da. Og den varte så sent at jeg rakk ikke noen fly ned igjen til Oslo, så da skal jeg ta tog. Og jeg synes også at jeg tar nattog en del, for jeg synes sånn kupé er ganske ok, så jeg tenkte liksom, da får jeg god nattsøvn. Så da gikk jeg ned og satte meg på toget på Trondheim stasjon, og oppdaget at jeg hadde ikke bestilt noen kupé. Sånn startet det. Så jeg satt i et sete fra Trondheim til Oslo natta før. Å nei. Sov ganske lite, kom på Stortinget om morgenen, fikk dusja og tatt meg regnskjorte. Nei, og så er det jo det som du sier da, altså vi som sitter i Finanskomiteen, vi får jo disse et par tusen sidene litt før andre. Kjempeprivilegium. Vi får lov til å lese deg klokka 9 i stedet for klokka 10.
Så det vi gjør da egentlig å sitte ganske febrilsk i en tre kvarters tid og leite etter ting i budsjettet for å kunne mene noe om det klokka ti. Hva det du leite etter da? Nei, du kan jo si at det jo ikke tilfeldig hvor vi ser. Og vi har jo i og for seg holdt på med det noen år, så selv om det forferdelig mange sider, så vet vi omtrent hvor det lurt å lese. Og så vet vi jo hvor vi mistenker at regjeringen kommer til å levere noe skikkelig drit. Og da går vi dit. Mm. Så det første jeg så på, det var jo egentlig skatteavgift. Hva gjør det på CO2-avgifter? Hva gjør det på veibruksavgifter? Og på andre sånn fossile avgifter? Og hvordan er klimaprofilen, og hvordan blir utslippet her? Og det er mulig å lese ganske raskt. Så det vi så veldig raskt da, og som ble på en måte min kritikk i Stortinget, det var at her så kutter de mer i miljøavgifter enn det de øker andre miljøavgifter, så i sum så blir det billigere å slippe ut klimagasser. Og regjeringen skriver selv at det vil føre til høyere utslipp fra veitrafikken enn det du ellers ville fått. Så det var en sånn helt naturlig ting å kritisere deg for da. Så med en gang du liksom har sett at dette budsjettet her, det er dritsvagt på klima, så bare springer du ned i vandrehallen og begynner å albue deg frem foran Moxnes og Tina Bru og førstemann til kamera til NRK? Nei, for det ikke helt sånn kommet for da. Fordi du skal på en måte ikke ha lest det. Fordi det er klokka... Og det er hemmelig at du har fått det. Ja, ja, på en måte da. Eller, det har jeg alle... for sikre kilder i Venstre faktisk, ja, at finanskommittéen får det før. Fy søren. Ja. Ah, det er sykt. Ja, de som vet at du får det før, det er jo journalisterne. Så det som også skjer klokka ni er at du får en million sms'er fra politijournalister som vil vite hva står i statsbudsjettet. Så vi kan ikke si noe før ni, men det er for ti. Men så da er jo klokka ti, da kommer Trygve Slagsvold Vedum, vår kjære finansminister, spankulerer han inn, leverer det for seg i stortingssalen, holder en lang tale, og så skal vi ha en replikkrunde på han og sånt. Så vi kan egentlig ikke begynne å mene noe ut i offentligheten før vi har gjort det. Og så er det ferdig. Hele den seansen tar en halvannen time cirka. Og så er det da mayhem i vandrehallen etterpå. Vandrehallen, det er jo da dette området utenfor stortingssalen. Det er mellom stortingssalen og gamle lagtingssalen. Det er et sånt åpent område der folk kan slippe inn. Vanlige folk, i hvert fall hvis det er gullkort til Stortinget, kan det slippe inn der. Vanlige folk har jo stort sett det. Ja, ganske mange faktisk. Mm. Og da står jo alle mulige interesseorganisasjoner der, ikke sant? Elevorganisasjonen og CRO og andre. Og så skal vi som er politikere da bli intervjuet av journalisterne. Og da skal vi rase dette statsbudsjettet. Men de hadde jo gått ut ganske tidlig, ganske bredt, og ganske mye med at dette kom til å bli et veldig stramt budsjett. Ble det et stramt budsjett? Jeg synes egentlig ikke det da. Det er litt sånn stramt på norsk på en måte. Fordi i Norge så er det vant til at statsbudsjett, da får alle masse penger, og så er spørsmålet hvem burde få enda mer. Det er liksom sånn i alle statsbudsjett. Og nå var liksom forventningen at nå blir det kutt, for det har jo Vedum sagt i hele høst. Det ble det egentlig ikke altså. Veldig lite kutting. Det de gjør er jo å videreføre veldig masse greier, og så gir de litt penger til ting de synes er viktig å gi penger til, så det blir liksom gratis ferie, og det blir gratis barnehage i Nord-Norge, og det blir økt skattefradrag for de som er fagorganisert, og litt sånne ting. Og så øker de skattene med veldig mange titals milliarder kroner. Mm. For eksempel så innfører de noe ekstra arbeidsgiveravgift på bedrifter som ansetter folk som tjener 750 000 kroner eller mer. Det er ganske mange bedrifter, som nå får mye høyere skattebyrde for å ansette de folka. Mm. Så i den grad det er stramt, så er det fordi de øker skatterne så mye. Men det er jo en litt sånn interessant tilnærming da. Altså, du sier at det er veldig stramt, du går ut høyt og bredt og lenge med det, og så kommer du til budsjettdagen, så har de egentlig bare kuttet på ting de hadde lyst til å kutte på i utgangspunktet. Ja, noen ting er jo sånn, og det var jo for eksempel da, så var de ute før klokka ti. De var ute i VG om morgenen, og landbruksministeren fikk muligheten til å gjøre et intervju, og sa at vi har kuttet i støtta til NOA, dyrevernorganisasjonen NOA. Og da var jo så vidt du, Ingevild, ute veldig raskt og raste. Ja, dyrenes venn. Dyrenes venn. Ja, men du og Sveinunge, det skal du ha. For det er jo interessant at de... Altså som eneste, det var jo ikke mye lekkasje på dette budsjettet, men en av de få lekkasjene de kom med er rett og slett at de kutter hele støtten til NOAH. For det er jo sånn at det er jo en del organisasjoner som ligger inne på statsbudsjettet, og en del av de har fått reduksjoner, men her bare kutter de absolutt hele støtten til NOAH. Og så skjer det altså i en artikkel som er solgt ut da sammen med
senterungdommen, vil jeg anta at det solgt ut sammen med senterungdommen, hvor senterungdommen da nekter å svare på om dette som på grunn av at noe har vært så krass i kritikken sin mot Senterpartiet og deres forferdelig dårlige dyrevelferdspolitikk, men nekter å svare på det og heller si at det er noe å drive med minimere mobbing enn politikk. Så det er jo bare en sånn helt absurd situasjon. Og det er jo ikke bare hos noen de har kuttet. De har kuttet dyrevernalliansen, de har kuttet dyrebeskyttelsen, og vi vet at vi har mange problemer knyttet til hjemløse dyr for tida etter koronapandemien. Og det er ikke det eneste, for nå setter dere meg i gang, altså nå blir det en rant. For det er jo faen ikke bare disse organisasjonene som er ille nok, men det som er jo det mest arrogante, og nesten det sykeste er jo at vi hadde jo et forslag i forrige sesjon knyttet til å bedre dyrevelferden i landbruket. Tilfeldigvis, akkurat da vi la frem det, så sa regjeringen, nei, men vent litt, vi kommer med en dyrevelferdsmelding helt i slutten av perioden, åpenbart for å kunne skyve på absolutt alt hver gang vi spør om noe på dyrevelferd. Og så fikk vi gjennomslag i Stortinget da, for at denne dyrevelferdsmeldingen skulle komme i 2023. Og tror dere ikke de i budsjettet sier, fuck Stortinget, den kommer ikke i 2023. Vi kommer ikke til å si når den kommer, men den kommer i hvert fall ikke i 2023, sånn som dere har bestilt. Så det er bare et helt elendig budsjett for dyrene, og bare understreker nok en gang hvor lite Senterpartiet liker dyr, og så har de bare fått med seg AP på galskapen. Så du ser ikke akkurat for deg at Sandra Bork bare springer rundt og prøver å finne fugler hun kan klappe og ta med seg hjemme, sånn som så du gjør? Jeg vet ikke, kanskje hun hadde drita i alle de kuttene der hvis hun hadde gjort det. Kanskje jeg kan ta med? Men det som er interessant med den saken her, da, er jo at for deg som bare leser aviser, så kan det være liksom vanskelig å skjønne hvordan en sak oppstår. Ikke sant? Hvordan skjer det at VG vet dette her før budsjettet blir lagt frem? Og svaret på det er jo veldig enkelt. Det er fordi regjeringen har sagt det til VG før de legger frem statsbudsjettet. Sikre kilde i regjeringen. Ja, sikre kilde i regjeringen har sagt til VG at vi kommer til å kutte denne dyrevernorganisasjonen. Og i den artikkelen så sier jo liksom Sandra at ja, nei, det er jo tøffe prioriteringer i årets budsjett, og da må en kutte noen ting. Og det er jo generelt sant. Men dette er altså det eneste kuttet som de velger å si noe om før de legger frem budsjettet. Det er helt absurd. Og det betyr det at jeg mener det er en god sak og ikke en dårlig sak, det er derfor de selger det ut. Og sånn lekkasjer for budsjett, det er jo egentlig en lang tradisjon i Norge, at de kommer jo på rekord i veken før budsjettet blir lagt frem, alltid gladsaker, altså ting regjeringen synes er bra. Jeg har forstått vært med å selge ut ganske mange sånne lekkasjer selv, og så kommer de kjipe nyheterne på dagen. Så liksom det at den faktisk kommer før, tilsier at de egentlig ikke mener det er en dårlig nyhet, men en ganske god nyhet. Ja. Men altså, det er jo i utgangspunktet en ganske sånn effektiv strategi for regjeringen å si dette budsjettet blir jævlig teit, fordi da går alle rundt og forventer at det skal være masse kutt, og så blir folk bare sjeleglade når akkurat de sin liksom, hjertesak er videreført da. Men jeg har lyst til å si at jeg er ganske bekymret for Oslo i dette budsjettet. Er du bekymret for Oslo i dette budsjettet? Ja, jeg er veldig bekymret for Oslo i dette budsjettet, fordi at altså, en ting er at du har en finansminister fra Senterpartiet, men og kollektivtrafikken i Oslo er i deep shit nå, på grunn av høye strømpriser. Og der er Oslo helt i særstilling, fordi at våre kollektivmidler, trikk og T-bane, de går på strøm. Og det er ekstremt strømkrevende fremkomstmidler. Og det mangler nå 420 mil bare i strømstøtte til kollektivtrafikken i 2023, for å kunne opprettholde tilbudet på samme nivå. Ruter forespiller at de er nødt til å kutte tilbudet med opp til 45%. De skal legge ned 18-trikken, hvis de ikke får dette. De skal halvere antall avganger på dagtid på både trikk og bane. Det går ikke. Så nå håper jeg at Raymond Johansen har en solid plan for hvordan han skal håndtere denne kalddusjen fra sin egen regjering, altså. Men bare for lytterne, Kristin, så hvorfor bryr du deg om Oslo? Det høres jo ikke ut som du er fra Oslo. Det kan jeg forsikre meg at jeg absolutt er. Jeg er fra Grønland. Men jeg jobber for bystyregruppa til Oslo Venstre, så derfor er jeg mest opptatt av Oslo i dette statsbudsjettet, jeg erkjenner det. Men det viser jo også at vi har en veldig god balanse sånn geografisk i vår podcast. Ikke sant? Ikke sant? Men bare for å forstå det riktig, er det sånn at det er da et lite sted på Grønland som har et sted hvor det bare er sykt mye folk med rogalandsdialekt, liksom? Ja, det er min leilighet. Ja, riktig. Ja. Ok. Så born and raised? Nei, ble født der borte i Rogaland, ja. Ja, riktig. Men nå er jeg fra Oslo. Makes sense. Ja. Ja. For deg, Ingevild, du er jo fersk på Stortinget. Ja. Hvordan opplever du en sånn budsjettdag? Det er jo egentlig din første sånn ordentlige budsjettrunde, dette. Ja.
Jeg synes det sjukt gøy. Altså, fordi det liksom den tensionen, og som du sier, altså når dere får disse dokumentene allerede klokka ni, og vi andre da, som ikke har tilgang på det, sitter jo bare sånn musestille i det rommet, og prøver å ikke forstyrre det, samtidig som hver gang dere ser på en SMS eller et eller annet, og prøver å karre til oss dokumentene, så vi jo kan se litt på de områdene som vi er supergira på. Men det veldig gøy, og det jo litt sånn, alle i samme båt, fordi alle litt sånn stresset, skal lete seg fram, og... alle bare prøver å finne ut av hva konsekvensene er på sitt område, så jeg har jo spesielt vært opptatt av hva konsekvensene er for Agder, for justissektoren. Fordi du sitter i justiskomiteen. Nettopp sitter i justiskomiteen. Og det vi ser på Agder, altså vi er jo litt i samme situasjon som Oslo, og Kristiansand da, kanskje blir sett på som en storby, det vet jeg ikke, men de er jo... Overhovedet ikke. jo, i mine øyne. Men de er jo, da ser vi jo at disse byvekstavtalene som skulle skje, heller ikke gjennomføres med denne regjeringen, og det er jo, vil si, da, kutt på kollektivtrafikk på rundt 35% da, i Kristiansand. Så det har jo store virkninger for de forskjellige landsdelene da, som faktisk eier dette budsjettet, så er det ikke så fryktelig mye mer til Agder. Så det, ikke, det kommer ikke liksom helt tydelig fram for meg da, at denne regjeringen er sånn supergira på å løfte Agder. Nei, så du som er folkevalgt for Agder mener at Agder ikke kommer godt nok ut i dette budsjettet? På ingen som helst måte. Nei, jeg skjønner. Men da er vi jo på en måte litt tilbake der du begynte, Sveinung, fordi at nå er både meg og Yngvild bekymret for kollektivtilbudet, og så ser vi samtidig at regjeringen skal gjøre det billigere å kjøre fossilt. Så da er vi tilbake på klimaprofilen, som er elendig. Ja, jeg synes det da, og klimaministeren var jo veldig fornøyd med at han la frem en sånn såkalt grønn bok, ikke sant? Så han har laget et eget dokument som er farget grønt, og der står det om regjeringen sin klimapolitikk. Og dette var liksom en ny vinning, da, mente de. Jeg har jo vært med å legge frem budsjett for klima- og miljødepartementet, da brukte vi noe sett kapittel 4, og i kapittel 4, der stod det om klimakonsekvenser av budsjettet. Så det jeg egentlig har gjort, det er å ta dette kapittelet, ta det ut av proposisjonen, farge det grønt, og legge det frem som et klimabudsjett. Men prøver du å si at det faktisk ikke har noen reell virkning på klimaendringer? Det kan du tenke, og da tenker du helt rett. Det som er utfordringen her, er liksom det jeg sa i sted, ikke sant? Altså, det går ikke i riktig retning med avgiftsprofilen. Jeg er usikker på når jeg kommer til å få ned utslipper i nevneverdig grad. Skal ikke jeg si at dette er enkelt, altså at det er tøft å sitte og få ned klimagassutslipp, det er vanskelig. Men da er jo spørsmålet egentlig hva som skjer videre, fordi budsjettet er jo bare et forslag. Nå skal de forhandle, og for de som tror at nå skal de forhandle med alle partier på Stortinget, så tar dere feil, det skal de ikke. De skal forhandle med Sosialistisk Venstreparti. Og det er jo alltid gøy å følge med på liksom, hva sier de. Og det er jo, selv om vi selvfølgelig føler at Venstre er det mest interessante partiet i Norge, og andre sikkert føler at sine partier er viktige, så er det egentlig bare ett parti som er viktig på en sånn dag, og det er regjeringens støtteparti, som de skal inngå et forlik med. Og det som var veldig interessant å se når jeg la frem budsjettet, det var at vanligvis vil jeg forvente at liksom SV raser over at skape mer ulikhet, ikke rettferdig nok, nå må vi ta deg rike. Men nå har altså regjeringen klart å legge frem et budsjett med så mye skattehevninger, at til og med SV var litt, ja nei, dette det var ikke så verst. Men da kommer det kanskje enda mer, da. Så de må jo forhandle på noe. Liksom. Det er klart de må ta bort noen av disse... kjipe kuttene som regjeringen har gjort, samtidig som de beholder absolutt alt annet som de har beholdt, så da blir det vel kanskje... Kan tenke oss, men jeg håper jo da, altså det er jo ikke som at jeg er enig med SV, men det jeg er ganske enig med deg, er jo en del klimapolitikk, så jeg håper at jeg bruker all tida nå på ikke heve skatterne enda mer, men å faktisk liksom få en god grønn profil på dette. Mm. Det Kristin snakker om, mer penger til kollektivtrafikk hadde vært bra, litt høyere miljøavgifter hadde vært bra, naturvern, så vi får ønske lykke til med det, og ikke lykke til med det andre de sikkert har tenkt å prøve på. Jeg tror vi får si nok om budsjett, fordi... Bare en ting til. Ja, ok. Fordi at jeg har faktisk en kompis som har vært med og lagt dette budsjettet. Hei, Lars. Så jeg bare tenker, kan man ikke si en fin ting også? Om budsjettet? Ja. Ja. Det er klart. Ja. Det er nok til kontantstøtte på Svalbard, for eksempel. Det har jeg sjekket. Ok. Ja, Svalbard er vi for. Ja. Bra. Ja. Altså, jeg kommer fra en del av landet der veldig mange tar mye ferie, og jeg har tatt mye ferie i mitt liv. Så du er fornøyd med det? Gratis ferie? Jeg synes ikke det er riktig prioritering, men det er selvfølgelig fint for deg som nå slipper å betale feriebilletter at jeg slipper det. Det skjønner jeg at folk blir glad for. Kan du bruke mer penger på Svele? Det kan du gjøre. Ja. Absolutt. Yes, så det er også glad nyheter i budsjettet.
Vi er jo en podcast som heter Sikre kilder i Venstre, og i og med at dette er vår første sending og vår første podcast, så måtte vi jo faktisk dobbeltsjekke om finnes det andre podcaster som heter noe liknende, så folk ikke misforstår. Og det fant jeg faktisk ut, for det finnes en podcast som heter Sikre kilder. Sikkert en veldig bra podcast. Og de snakker om stråling og sånt. Og det sånn som du engasjerer deg, Kristin, ikke det? Ja, altså, denne podcasten her har jeg skjønt at det fra et direktorat, så vi får jo anta at den rimelig sånn, faglig oppdatert og sånn. Men egentlig jeg mest interessert i sånn konspirasjonsteorier og sånn generelt. Jeg synes det veldig fascinerende med folk som liksom tror at du får korona og 5G, og sånn, som tror på sånn chemtrails og sånne ting. Litt sånn der, ja... opplegg som det, og så har jeg merket meg en veldig interessant og litt sånn fin sånn langlesesak på NRK denne uken, der det er en dame som hører en lyd som ingen andre hører. Okay. Det vil si det er noen andre som hører den, blant annet i USA er det mange som sier at de hører den lyden som ingen andre hører. De kaller den for The Hum. Mm. The Hum? The Hum. Liksom, er det som en sånn... Ja. Og de beskriver det som liksom en sånn lavt durende dieselmotor eller noe som ligger liksom et eller annet sted langt, langt, langt borte. Og så er det bare de som hører det. Og de som hører det borte i USA, der forstår jeg at de har startet en sånn sekt basert på dette, og sånn at de på en måte utvalgte de som hører den lyden. Okay. Så da leste jeg ferdig denne saken, og da hadde da NRK laget et sånt kart over hvor i... på liksom Oslofjordområdet folk bodde, som da hevde at de hadde dette talentet da, til å høre den lyden. Og det NRK er helt ukritiske til i denne artikkelen, det er at alle de bor på Nesodden. Ja, det en kanskje i Asker, og en på Vinterbro, liksom. Men utover det så er det bare sånn masse piler på Nesodden. Og altså, jeg har mye fint å si om Nesodden, jeg, altså, men de har jo... Si tre fine ting om Nesodden. Hege Holm bor der. Hun er klassedamme. Jeg kjenner en veldig fet sjaman også som er derfra. Og det på en måte kanskje kommer jeg litt tilbake til. Og det tar bare en halvtime å ta båten til Oslo. Ok. Men de har jo veldig høy tetthet av sånn alternativ behandlingstilbud, for eksempel. Det er jo kanskje en kjent sak. Når NRK for eksempel skal lage sånne denne folkeopplysningen om å føde i skogen og sånn, så må de til Nesodden for å finne et case. Og det at NRK da har lagt denne saken og bare sånn, de har dratt til Nesodden sånn mange ganger og tatt med seg sånn folk som skal prøve å måle decibelnivået og alt mulig sånn. Og er bare helt ukritisk til på en måte tilsynelatende tettheten av de som hører på det hjemme. Veldig høy på Nesodden, da. Ja, hva er det egentlig du prøver å si nå? Hva er det du beskylder folk for Nesodden? Nei, jeg beskylder ikke folk for Nesodden for noen ting. Det vil jeg faktisk ikke ha på min kappe. For alt jeg vet har Truls Wickholm, som er vel ordfører der ute, en eller annen dieselmotor i garasjen sin. Ja, eller det bare er på Nesodden. Og de folk har bare jævlig god hørsel, liksom. Jeg bare... Ja. Nå kan det i så fall glede seg over at med dette statsbudsjettet her, så senker en faktisk grunnavgifter på anleggsdiesel. Så hvis du har et dieselaggregat i garasjen din på Nesodden, og har lyst til å kjøre det litt ekstra hardt i 2023, så kjenner det altså å bli bittelitt billigere. Da kan kanskje mer av høre den lyden. Ja, at flere liksom kan bli med på greia, og det er vel inkluderende egentlig. Det, altså, der er min skryt av regjeringen. Utrolig inkluderende for de som ønsker å liksom være en del av det ham da. Ikke sant? Mm. Det må også si altså at hvis du går der ute med planer om å føde i skogen i Nesodden, så vær opps, Nesodden er en del av ulvesona, og ta det i betraktning. Jo, men er ikke det bare en liksom ekstra fin birthing experience? Ja, det mener jo du, som sikkert bare kom deg, ut og begynte å klappe av ulv. Altså, ja. Ok. Vi får følge med på The Hum. Vi følger videre med på statsbudsjettet. Du har hørt på Sikre kilde i Venstre, og tusen takk for oss.